Hei dere, mitt navn er Johnny Boy. Denne episoden så skjedde det faktisk. Nei, det var en dårlig måte å starte på. Imellom episodene så har det skjedd noe veldig spennende og sjekk her. Pteranodon King heter den faktisk. Og inni den fikk han Heavy Miner's Helmet. Faen, skal det hjelpe meg? Nå er jeg litt spent på hva jeg får av å spise opp Pteranodon Kongen. Det er noe jeg aldri har sett før, faen. I helsike hvor mye mat. Ja. Level up. Wait. Faen. Oi, faen. Vi må nok droppe en del. Her nede da nå, her er den der jævla... Edderkoppkongen, jeg vet da faen hva det er for noe. Jeg gidder ikke å kødde med den en gang, for jeg vet den kommer til å drepe meg. Og den der mammutdritten oppi der, i satan for noen syke greier. Jeg skjønner det faen ikke. Den her episoden da, går ut på en del fordrept masse dritt, som jeg sikkert ikke gjør. For ferdig muren rundt huset mitt. Noe som kan komme til å bli jævlig viktig. Men jeg har faen så lyst til å få meg ordentlig utstyr først. Så jeg må lage meg... Refinery. Tror jeg det heter. Nei, det heter faen ikke Refinery nå. Jeg er faen så dum. Satan, jeg fortjener å bli slått nå. Nei, vi skal lage en sånn en... Faen heter det igjen. Vi trenger Refining Forge. Og så trenger vi en... De har å åpne handcuffs, faen og greit. Smithy. Sånn vet du. Nå har jeg det jeg trenger. Hva trenger jeg for å lage en smithy? Da må jeg ha metal ingot. Faen, da må jeg ha Forgen først, kanskje. Refining Forge. Da trenger jeg hide, stone og fiber. Det er null problemer å få tak i. Hide har jeg masse her. Jeg ser ikke helt hvor mye jeg trengte av den. Stone har jeg der. Ok, hva trenger jeg nå? En del fiber. Fiber går jævlig fort for meg å plukke opp. Så det er kult. Se her, ja. Plukker vi opp litt fiber, får litt fart på tingene. Lager en refining forge. Se her, ja, ja, ja. Nå begynner det å bli godsaker her. Jeg liker jo ikke den der drittfuglen som svever over meg hele tiden. 8. Se her, vet du. Gi faen. Lager en sånn skygge som gjør det litt skummelt for meg. Se nå. Light fire. Nei! Drit i! Jævla faens! Underberg Getsaben. Ikke finn deg i det den der drittfuglen gjør. Faen, jeg dreper den. Kom deg vekk fra meg. Drittfugl. Ingen klarer å beherske seg i nærheten av meg. Masse god maten. Ja. Sånn. Enda en fugl eliminert. Refining Forgen er på. Jeg kan levele meg selv opp. Melee damage. Sånn. Level 40. Dæven, det begynner å komme seg nå. Oi. Hva har mitt nå? Vi har 3. For å lage en smithy da, trenger jeg 2 til. Det går nok fort. Hva faen? Hva kan vi lage nå, egentlig, nå snart? Vi er her, så vi kan lage de tingene.
Dire Bear, jævlig kult. Jeg vet da faen hva det er for noe da. Ballista turret og en ballista bolt. Det har jeg bruk for. Kan jeg sitte her med den ballista dritten og skyte ned alt som kødder med meg og prøve å komme seg i nærheten? Det skal faen meg gjøre. Oh yeah, nå har vi en plan. Faen! Oh yeah, nå har jeg smithien. Den skal jeg plassere ut. En smithie er en grei ting å ha, bare fordi det er det. Bare sånn, at dere vet det. Så her, nå kan jeg bare legge opp i masse dritt i den smithien. Her kan vi lage sånn som melee. Vi kan lage disse greiene. Wood, metal og hide. Masse lett å lage. Å, så det skal jeg gjøre. Nå har jeg bygget muren, så I'll be back. Ah, nei! Kødd med meg! Og dø! Jævla Argent penis. Jævla... Kom deg vekk! Kom deg vekk! Du har ingenting her å gjøre! Kom deg vekk, ditt drittbesen! Kom deg vekk! Faens! Helvetes dritt. Rektig er sjefen. Nå har jeg funnet ut hvordan vi lager det her. Og det blir sånn som dette. Er man doorframe? Kan jeg lage det egentlig? Fitte, det kan jeg faktisk ikke. Så det må jeg lære meg. Doorframe. Faen, jeg må opp i level for å gjøre det. Jaja, hvordan kommer jeg meg opp i level nå? Jeg kommer faen ikke inn i huset mitt en gang. Sånn. Nice. Jeg får lage litt flere vegger og sånn da. Da har vi det egentlig ganske greit. Vi må... Nei, siden vi må nok ha tak her inne også. Jeg vet da faen hvorfor, men jeg har en følelse av at fuglene kommer til å skyte meg hvis... Nei, kommer ned til å drepe dinosaurene mine! Hvis det lar de være der inne, og det vil jeg faen ikke ha noe av. Men nå skal jeg lage noe våpen her, for det burde jeg ha når jeg skal gå rundt. Wood, metal og hide. Han er Hayden hen da. Hayden, hvorfor Hayden du der for meg? Tok dere den? Wood inn med deg. Metall og Hayden. Må ha litt mer metall, tror jeg. Jeg tror det er lurt, faen. Sånn, ja, nå har vi litt her. Sånn. Nei! Wow. Hvis det har kommet seg en ulv opp her, da har vi det jævlig nå. Den ulven må rett og slett lokke til helvete vekk. Hei, ulv! Hei, ulv! Jeg fikk lokken vekka, ok. Men da så. Da står du trygt der. Jeg står trygt inne i mitt hus. Weapons, melee. Nå skjer det ting her. Jeg føler det på meg. Bytte ut i to. Where are you at, speed? Sånn. Yes! Woohoo! Nå må jeg få takke litt mer. Oi, det blå droppet der oppe. Det pleier alltid å være noe bra i de blå. Så jeg går opp. Finner ut av hva det er. Med en jævla gang. Jeg må droppe litt ting. Ok, jeg går rundt naken som faen da, og det er litt farlig for det fryser ihjel etterhvert. Må nok opp og lage et bål. Ok, er det trygt for meg å stå her i noen sekunder? Ok, dropper jeg ikke ned en gang, nei.
Nei, men da må han nok vente. Vente her eller noe. Wow, det kommer en sabelt kuk etter meg. Og en T-Rex her. Her nede er det en Carno. Ok, nå er droppen nede. Å, fitta. Ok. Må drepe deg. Sorry, Scorpion. You're not gonna kill me, because you can't hit me. Fitte, det var jo ikke noe bra i det hele tatt. Får gå tilbake da. Ok, nå er det såpass eier. Jeg tror jeg vil lage litt tak. Tønnen, ceiling. Oi. Ok, jeg får samle inn litt til den da. Jeg kommer tilbake når jeg lager et lite tak. Ok, jeg føler det skal være ganske trygt for fuglen her nå å være igjen når jeg går ut og oppdager litt ting. Jeg må legge frem meg litt sånn at jeg slipper å være så jævlig overweight. Sånn, head. Lurer på hvordan den her er. Det er jo litt kult da. Får meg lommelykt på hodet. I svarte. Ja, nå skal jeg få tak i en del metall, fordi jeg skal... Ammo, faen. Oi, helvete, jævlig greit. Den skal jeg lage. Det skal jeg garantert gjøre. Jeg må ha en del flint nå, ja. Jeg trodde jeg hadde... Faen, gi meg fiber da. Jeg må ha masse fiber. Det neste jeg må åpne, det er flak armor. Kanskje jeg må opp enda et level for å få tak i den? Nei, shit inn. Faen, jævlig mye syk det var her da, faktisk. Jeg må nok opp enda et level for å få tak i neste armor. Men for å... Jeg må faktisk... Tror det kan være lurt for meg å åpne hide-greier. Så jeg skal faktisk gjøre etterpå. Men først skal jeg ut på tur. Det som er greit med crossbow er at med den her kan du skyte trank arrows også. Så kan du liksom temme dyr veldig mye lettere med den her. Jeg går oppover her nå, det er for å finne metallstein, sånn som de der. For å ta ikke masse metal ingot, så kan jeg lage masse sånn dritt. Om jeg ikke vet hva. Se nå. Overencumber allerede. Se hvor mye metall jeg får! I hell! Dropp! Ok, hvor mye er jeg på weight nå? Ja, nå kan jeg faktisk gå. I helsike. Jeg må opp på weight. Ok, nå må jeg i hvert fall gå ned til plassen min. Kanskje jeg kan få droppe enda litt til. Nei, det er faen jeg. Jeg går ned nå, jeg. Så nå kan jeg løpe ned. I svarte. 335 metal dritt. Nå skjer det ting her. Nå er det faen meg fest. Og med alt det der, det kan jeg bruke til å lage enda mer utstyr, og med utstyr så går livet mitt jævlig greit. Nå. Wow, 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 wow. Heia. Ok, hvordan går det her, tro? Den er så å si ferdig. Inn med litt mer, da. Dæven døtte skløtt.
flytte, flytte. Med litt wood. Putte det inn her. Nå går det greit. Ok, hva kan vi lage annet enn det? Vi kan lage en, et kompass. Saddles. Her har vi litt greier. Gallimine structure. Metal. Den, ja. Ok. Den. Vent, hvis du føyder. Jævlig greit. Hvis vi kan få plassert den oppå ryggen til den Quetz etter hvert. Inne i svarte. Jeg begynner å samle inn ting til den. Jeg trenger 500 wood. Noe som ikke trenger å være et jævlig stort problem her. Jo, vet dere hva? Jeg trenger noe for å gjøre det, skjønner du? Jeg vil faktisk vente til jeg kan bruke, eller få tak i øksa. Da trenger jeg enda mer metal. Ja, faen, jeg hadde jo en del. Så jeg har weapons, melee, øks. Og nå som jeg får øksa. Da putter jeg den her. Får ta faen så mye dritt. Nå skal jeg kvitte meg med ting jeg ikke har bruk for. Oi faen. Jeg legger inn masse bær og møkk og gall og sånn, så får jeg ta det ut hvis jeg finner ut at jeg trenger det etterhvert. Sånn. For trenger jævlig lite av det her, egentlig. Sånn. Der! Nå! Hohoho! Så kaster jeg den. Hva som den ville ha. Nå! Se nå hvor mye wood det får. Kan ikke gå ut der. Men jeg går ut her. Jeg trengte 500 wood. Det blir null problem for meg. Hørte dere det? Synes det ser ut som en slange. Nå har jeg faktisk 661 wood på meg. Faen, nå kjekker jeg faktisk jeg med den der lua mi. Se på det her. I svarte. Da var vi inne. Inn med det. Hva mer trenger jeg nå? Metallingot. Jævlig mye av det. Stone. 250. 200 fiber. 100 thatch. 100 hide. Null problem. Det skal jeg ordne med en gang. Nå skal jeg ordne all thatchen vi trenger. Det var mer enn nok thatch. Trenger vi litt grann mer fiber. Sånn, jeg tror det var nok. Nå ser dere hvor fort det kan gjøres. Stein, hide og metall. Ja, ok, da har vi det. Det blir jævlig mye flint ut av litt sånn her, da. Den får lov til å bli, den var så fin. Husker ikke helt hvor mye stein. 200 var det vel kanskje? Husker faen ikke i det hele tatt. Pang, pang. Sånn. Jeg går hen og sjekker. Dette kan være bra. Hvordan har du det da under Guttsaben? Flott. Ja, men det er bra.
Det begynner å ordne seg der. 300 metal, ja, men det... Det blir lett. Jeg har jo mer enn det. Stein, 250 stein. Jeg trenger litt til, i faen. Jeg trenger litt hide og bare dreper dyr. Det går fort. Sånn, vet du. Og så kommer jeg opp i level til og med, så kan jeg lage hide armor og helsikker og greit. Ja. Da er det nok stein. Trenger hide. De er på jakt. Og det må være trygt. For jeg vil faen ikke møte på noen ulver. For hvis de gjør det, så dør jeg. Det er ikke noe annet å spørre om. Faen, ikke noe annen utvei. Det er ingen annen endelse på det. Ja, det var det jeg skulle si. Så jeg skal passe på for lyder, jeg skal passe på for ulver, jeg skal passe på for alt det der drittet der. Det er ikke et eneste annet dyr enn ulver og alt det der drittet her i vinterfanskap. Jeg har i hvert fall... Oi. Jeg har i hvert fall ikke sett noe. Gå ut i sola litt da. Oh shit, hva faen er det der nede for noe? Jeg ble så redd at det bæsjer på meg. Det er et eller annet alfa dritt som går der nede. Se nå. Fuglen tar meg ut. Riktig. Sånn, vet du. Nå får jeg all den hiden jeg trenger. Thank you. Jeg gidder ikke å se hva den der alfa-dritten der nede er en gang, for det tør jeg ikke. Jeg så jo hvordan den der Petrainodon var dritrask på å angrepe meg. Uten grunn gikk den bare rett til å angrepe meg. Oi, isat og... Det var et fint hopp. Ui. Jeg vet da faen hvor jeg er nå, da. Ok, jeg tror jeg er på rett plass nå. Ok, nå er jeg tilbake igjen, ja. Ok, let's go. Hiden går i. Metal. Så det eneste jeg trenger nå er metal-ingotten. Den går oppover, men jævlig sakte. Så jeg får vel bare vente i skjul, eller i fred og ro, for å åpne litt klær. Det var de to. Åpne resten i tillegg, bare for å ha gjort det. Trenger bare masse hide og fiber. Men ja, jeg tror det her er på tide å avslutte episoden nå, så tusen takk for at dere så på. Det betyr sinnssykt mye. Jeg skal skyte skjermen. Jo. Nei, ok, det gikk ikke, nei. Nei, men ja, takk for at... Faen. Takk for at dere så på. Hvis dere liker, like, favorite, and subscribe. Hvis dere vil se mye mer av den mette, sultne magen min. Sånn. Så må dere gi denne videoen 100 views, så kommer det ut en ny episode. Takk for at dere så på. Ok, ha det bra. Hva skjer i neste episode? Det finner dere ut av nå. Ok, hva i faen satans helvete er det der? Er det The Indominus Rex? Ah!